trekk jeg fart. Skogen kan by på spenning og opplevelser om høsten. Og nå som det er rikelig med sopp, er det tid for å ta med ungene på tur. Nå må jeg huske å skru på soppen. Skru, skru, skru. Det er viktig å vite hva som er spiselig sopp. Det her da? Er det ikke steinsopp? Skal vi se i boka? Jeg husker dere da. Her. Ja, her er steinsoppen. Det er den. Vil du ta? Det er så lange siden jeg gitt til mamma alvorlig på sopptur. Da sier vi bare til mamma nå at dere må feire på sopptur. Ja! Med så mange ivrige plukkere går det fort å få sopp i kurven. Og de vet hva de skal plukke også. Hva er soppere der nede? Piggsopp. Hvordan ser du at det er en piggsopp? Det er pigge unger. Wow! Jeg har en stor en! Pizza! Har du lyst til å spise den? Nei! Sopp er god mat som man godt kan lage til som lunsj i skogen. Ja, det er jo så greit. Det er jo bare å steke den. Jeg koker kraft der først, og så litt smør oppi. Har vi med litt bacon i dag for å få litt ekstra god smak. Det får vi se. Soppen er ferdig! Hvem vil smake? Vær så god. Vær så god, Eskil. Tusen takk. Jeg tror det her er pizzasoppen. Den er så brun. Smaker det godt? Ja.